Tale ved 9. trinn, Tråstad ungdomsskole. Så synger Kongsvinger Blandakor Kongsvingersangen, før vi alle, med stress på alle, synger Ja, vi elsker. Og så blir det avmarsj til de respektive skolene. Så da skal jeg ønske velkommen til dagens talere. Ta godt imot Jenka Solange Majori, Vilde Slettemoen Høyseth og Ingebjørg Helene Digerud fra Tråstad ungdomsskole. Kjære alle sammen. Vi har fått i oppgave å holde årets 17. mai-tale, noe vi synes har vært veldig spennende. Som dere kanskje har skjønt, så ser vi ungdommer annerledes på denne dagen enn det de voksne gjør. Men det betyr ikke at vi setter mindre pris på 17. mai og Grunnloven. Vi tenker kanskje ikke så mye over det Grunnloven har gjort for oss, men den påvirker hverdagen vår på så mange forskjellige måter. 10. april 1814 samlet 112 menn seg på Eidsvoll, og på under 1,5 måned klarte de å utforme Grunnloven som ble underskrevet 17. mai for 197 år siden. Sammen bygget de vår grunnlov på idealer som frihet, likhet og brorskap, og ikke minst på kjærlighet til sitt land. Grunnloven vår er en av de eldste i verden, og den bygger på den franske revolusjonen og den amerikanske frigjøringen. Riksforsamlingen valgte senere prins Christian Fredrik til Norges konge. Men en kort stund senere gikk vi union med Sverige, og vi fikk Karl Johan som konge. Men dette var ikke slutten for Norge. Selv om vi var under svensk herredømme, så fikk Norge beholde grunnloven. Tradisjonen om 17. mai-feiring var enda blant våre forfedre. Unionen varte fram til 1905. Vi skal likevel huske at i dag er dagen da vi feirer vårt demokrati, vår selvstendighet og våre rettigheter. Dette er ting som vi nordmenn oftest ser på som en selvfølge. Ta for eksempel landene i Nord-Afrika og Midtøsten, der det kjempes for demokrati hver dag. Disse landene er preget av diktatur, og det er trist å tenke på at vi har så mye når andre har ingenting. Troen på Norge som selvstendig nasjon har vært viktig, og er det ennå. Ved unionsoppløsningen med Sverige i 1905, krigen mot Tyskland fra 1940 til 1945, og ikke minst under de senere års EU-avstemninger, har det vist seg at det norske folk har lyst til å bestemme i sitt eget land. Det har nemlig vært sånn at de siste 10 årene så har Norge valgt å ikke bli medlem av EU, samtidig som de har et tett samarbeid med unionen. Nasjonalisme kaller vi dette begrepet, og vi synes en gang at dette var en flott betegnelse. I dag knytter det seg både positive og negative følelser til dette begrepet. Nasjonalisme er basert på prinsippet om nasjonens egenverdi. Den gode nasjonalismen kan virke inkluderende, den kan gi oss trygghet på vårt eget ståsted, slik at vi kan våge å se andre folkeslags behov, og at vi gjør oss i stand til å åpne oss for impulser utenfra. Samtidig kan vi selv bidra med å spre norsk kultur til andre deler av verden. I alle år har vi holdt på 17. mai-tradisjonene våre, og det var Henrik Wergeland som startet 17. mai-feiringen på Eidsvoll i 1814. I 1833 holdt han den første offisielle 17. mai-talen i Kristiania. Han kjempet for 17. mai-feiringen og grunnloven vår i mange år, blant annet ved torgslaget, hvor han gikk i et 17. mai-tog med mennesker som også kjempet for grunnloven vår. Denne dagen er en nasjonal festdag, og er først og fremst barnas dag. Vi går i tog og spiser oss mette på god is og god mat.
Vi er sammen med venner og familie som vi kanskje ikke treffer så ofte. Man pynter seg, noen med bunader, mens andre velger kjoler eller dress. Dette symboliserer at denne dagen er viktig for oss alle. Dette er dagen for å tenke på landet vårt. Vi kan ikke glemme den dyrebare friheten som våre forfedre har kjempet for. Det er viktig at vi tar vare på de opplevelsene vi har på en dag som denne, og fører den videre til fremtidige generasjoner. I motsetning til enkelte utenlandske nasjonaldager feires ikke 17. mai med militærparader, men de feires med lokale barnetog, der barna marsjerer sammen. Det er også vanlig å arrangere leker for barna på skolen etter toget, og gi dem pølser og annet godt å spise. Den kan ikke bringe følelser som ikke før var der, ikke kjærlighet til land, ikke tro på vårt folk, men disse følelsene kan styrkes, og vi kan løftes, sa Fridtjof Nansen om 17. mai i sin tale i 1905. Kong Håkon den 7. sa i 1945 i sin 17. mai-tale: Vårt motto under krigen har vært for rett og frihet. Det har betydd mye at det norske folks holdning under krigen så helt ut, har svart til hva en kunne vente av et gammelt kulturfolk som kjemper for sin rett og sin frihet. Denne holdningen har befestet Norges anseelse i alle land, og Norge har et strålende navn ut i verden. Kongsvinger er kanskje et lite sted, langt vekk fra alt og med skog på alle kanter, men vi er stolte av byen vår likevel, og det håper vi dere er også. Men Kongsvinger kan virkelig feire 17. mai, og det har vi vist i dag, med tanke på det lange toget som har gått hit til Rådhusplassen. Så kjære medborgere, la oss ta vare på den friheten som våre forfedre har kjempet så hardt for. Og la oss ta vare på det norske flagget som vi alle er så glad i. Rødt, hvitt og blått er frihetens farger, og vi kan takke Bjørnstjerne Bjørnson for å ha ledet kampen om et rent norsk flagg. Sett pris på hvor godt vi har det her i Kongsvinger og ellers i landet. Og vi skal gjøre denne dagen minneverdig og til glede for oss alle. Vær stolt av flagget vårt og Norge. Kjære landsmenn, gratulerer med dagen. Tusen takk. En stor takk til Jaka Solange Majori, Vilde Slettemoen Høyseth og Ingebjørg Helene Digerud fra Trostad ungdomsskole. Mens vi venter på at blandakoret skal rigge seg til, så kan jeg minne litt om programmet utover dagen. Først så blir det vel pølser og is.